Vi er det visse trøyte som ingen mer vil ha. En gang var vi på topp i trivsels fylke, alt var bra. Nevner aldri langt til løpet liv og knappstrett. For året du og magnet verkstad og Kjell Opset. Mitt navn det er Kjell Opset, jeg åpner Vegard dør. Nå åpner jeg for andre, ja jeg sparkler opp av dør. Men kun Hamar slåss for mine profetier. For nå blir det bare spill og lotterier. Jeg heiter Magne Tverkstad, er ingen gammel mann. Så derfor vil jeg fortsette å fylle mange et hånd. Men det dragesetten sa jo meg perpleks i. Du har fylt nok, nå har du fylt deg 65. Jeg planta juletre, rydda bort alt kratt og kvist. Men så var de meg slutte, for jeg skremde hver turist. Så nå sitter jeg inn i skogen her og smykker. Med patent på egen julegrant han snikker. Knut Åre Thun er navnet, vart født som sjef og papp. Nå vil de degradere meg, men jeg skal gi deg kamp. For jeg har en statsminister inn i magen. Så jeg skal vel danke ut han kar i hagen. Nå er vi slått til jorda, vi som svever høyt i sky. Men Kjølvi kjem Muhammed, blei profet i egen by. Og nå kjem det nye tanker og systemer. Så de vraker store meg for lille Bremer. Vi føler likevel, siste ord er ikke sant. Så søk på internett på flaggermus og ta kontakt. For der spør vi rett på sak og utan skvalder. Kven trengt tre